I denne videoen skal vi se litt på brøker med ulik verdi. Disse to brøkene her har lik verdi. De har ulike teller og ulike nevner, men vi ser at begge disse blir en halv. Så hvis vi utvider den, ganger med 2, så får vi 2/4 og 2/4, som er like mye. Så de to her har altså lik verdi. La oss se på to brøker som ikke har lik verdi. For å sammenligne brøker og verdien av brøker, så må de ha lik nevner. Og det har vi øvd litt på, å finne fellesnevneren. Så det vi må gjøre her først, det er å finne fellesnevneren. Og hvis vi ser her, så ser vi at både 3 og 5, 3 og 5 gangen, så har 15 som svar. Så her kan vi se at 15 er fellesnevner, og da lager vi om disse brøkene sånn at det blir 15 deler. Og da blir den første 2/3 ganger 5, så ganger vi 5 nede også, så får vi at det er 10 femtendeler. Den andre brøken her, 3 femdeler, den kan vi gange med 3 for å få 15 under, og ganger vi med 3 oppå også, og da får vi 9 femtendeler. Og da ser vi at 10 femtendeler er mer enn 9 femtendeler, og da kan vi si at 2/3 er større enn 3/5. 2/3 er større enn 3/5. Da har vi sammenlignet brøkene. 2/3 var der. 3/5 var der. Den er større enn den. Den er større enn den. Sånn. Dette kan du øve litt på. Husk at du må kunne dette med å finne fellesnevner. Lykke til!